foi Sputnik, e a nostalgia que foi.
oder? Thank you.
som sitter på noen spor, det var Ali Svensson, men det var ikke noe på da. Thank you.
23. 66. Det är sikkert ikke saken det er. Det er klart det er. Det er klart det er. Det er klart det er.